Hver fredag klokka 9 møtes vi som jobber på Sølvberget i 4. etasje for å snakke om hva vi har lest i det siste. Nå er ikke vi på Sølvberget for tida på grunn av koronasituasjonen, men det er fredag og jeg har lest, så her er en bok. Vanligvis så pleier vi bare å snakke om bøker vi har lest ferdig, og jeg er ikke helt ferdig med denne boka. Men folk har sagt i nesten 200 år at det er en bra bok, så jeg stoler på de, og jeg liker veldig godt det jeg har lest av den til nå. Og det jeg har lest er denne her, Far Goriot av Honoré de Balzac. Denne boka skildrer sosietetslivet i Paris rundt 1820, og er en del av Balzac sitt store prosjekt med å skildre hele samtida si gjennom litteraturen. Balzac var en utrolig produktiv forfatter. Handlingen kretser rundt de som bor på et lite og ganske lurvete pensjonat i Paris, hvor denne Far Goriot er gjenstand for mye oppmerksomhet, selv om han gjør lite ut av seg. Han er en gammel makaroniprodusent som har vært rik, og han er såpass lite meddelsom at alle de andre som bor der lurer litt på hva han er for en fyr. En av hovedpersonene i boka er en som heter Rastignac, som er en ung student. Han er kommet til Paris for å studere juss. Balzac bruker nok denne Rastignac som person for å kunne spre handlingen langt utover. Rastignac er ung og naiv, og han vet ikke helt hvordan han skal oppføre seg i de parisiske finere miljøene, samtidig som han er utrolig ambisiøs. Så dette åpner opp for ganske mye pinligheter og sosialt ubehag. Denne boka her har vært omdiskutert og elsket i nesten 200 år. Omdiskutert fordi at han har et ganske svart menneskesyn, vil jeg si. Det er mye kynisme her. Folk bruker hverandre som redskaper for å oppnå sine mål ganske så hensynsløst. I hvert fall så langt jeg har lest i boka til nå. Men dette her er jo beskrevet på en ganske humoristisk, elegant måte. Sånn at dystert blir det aldri. Men du får kanskje ikke mer tro på menneskene av å lese den. Og ja, det må jeg si. Far Goriot finner du i appen eBokBib, som du kan laste ned så lenge du har lånekort på Sølvberget. Det er helt gratis. Og selvfølgelig også på alle mulige andre plasser du må få digital litteratur fra.